voor harken, joden kan bruken, voor ik je klikt kan versloon. Ik ga hard die pengen, her. Time på garen. Kan je voor dit huisje moet 100 norske kroner? Tar du ikke imot kontanter på bensinstasjonen? Er ikke det norske hundrelappe? Hva sier du? Men kan du ta noen 100 kroner? Er det skatte hos tante Sigrid? Ja. Er det skatte hos tante Sigrid? Ja. På busi. På busi. Kan jeg sette det på bok? Kan jeg sette det på busi? Busi. På busi. Jeg har hatt de pengene her. Time på garen. Hvorfor det tar du ikke imot 100 norske kroner? Tar du ikke imot kontanter på bensinstasjonen? Er ikke det norske hundrelappe? Hva sa du? Men kan du ta noen 100 kroner? Er det skatte hos tante Sigrid? Ja. Er det skatte hos tante Sigrid? Ja. På busi. På busi. Kan jeg sette det på bok? Kan jeg sette det på busi? Busi. På busi.